Og nå skal vi snakke litt om selve studieopplegget i Polen. Fordi her ved Universitetet i Oslo for eksempel, så er det slik at de første to årene på medisin, de kaller da man for prekliniske. Altså da er man på prekliniske bygge, og det er hovedsakelig teori, da. Og da har du hovedsakelig teori, du har anatomi, fysiologi, cellebiologi, ja, biokjemi og de fagene der, da, basically. Mm. Og de andre fire årene, altså tredje, fjerde, femte og sjette år, de er da sånn ordentlige kliniske år, der hvor du er på sykehus, har klinikk, og sånne rotations, det er rotasjoner, praksis på sykehus, og så er det mye pasientkontakt. Men hvordan er det da i Polen? Hvordan, når du ikke kan for eksempel polsk, da, er språk en barriere når det kommer til pasientkontakt og praksis på sykehus? Hvordan tar man en amnesia, sykehistorie og alt det der, for eksempel? Ja, nei, i Polen så er det akkurat det samme. Altså, første to år er prekliniske. Da har du alle de fagene som anatomi, fysiologi, biokjemi, sånne. Sånne basics, da. Og så rotations, eller kliniske fag, det starter fra tredje året. Men da er det slik at vi har alltid en lærer som er med oss, som er selvfølgelig en lege. Selvfølgelig, ja. Ikke sant? Sånn er det hos oss også. Som oversetter alt. Ok. Når man snakker til en pasient, når man tar anamnese og sånn. Selvfølgelig, det er litt, det er ikke helt det samme. For eksempel i Norge så kan dere, alle kan norsk, ikke sant? Det er samme språk. Så det er mye lettere å komme i, eller å komme i kontakt med pasienten. Så det er litt annerledes. Men ja. Men kan ikke de pasientene engelsk, da, hvis du snakker engelsk? Noen kan, altså for eksempel noen unge pasienter, hvis det er, men det er ikke alltid, ikke sant? Ja. Så for det meste så er det de pasientene som ikke kan engelsk. Men de forstår heller ikke engelsk, ikke bare snakker. Nei, jeg kan si at de ikke forstår. For det meste, altså det er det jeg har opplevd. Kanskje det er litt annerledes i andre byer, ikke sant? For eksempel Warszawa, som er hovedstaden. Så, men nå snakker jeg om bare Lublin, generelt. Så der er det slikt. Men da kan vi snakke litt om det sosiale. Altså det sosiale miljøet som student i Polen. Trives du da på studiet, eller hvordan har du personlig opplevd studiet og boforholdene i Polen? Kan man bli ensom? Slike ting, da. Ja. Nei, Bare være helt ærlig, altså. Transparent, åpen. I starten så er det veldig vanskelig, selvfølgelig. Det er helt forståelig. Ja, man føler seg ensom, rett og slett. Jeg slet personlig, altså selv, med depresjon. Man er deppa, eller man er deprimert i starten. Fordi det er veldig mye press, ikke sant, på grunn av skole, og man tenker at det er et nytt sted. Og det er nye folk, ikke sant, språk, du kjenner ingen der, med mindre du har med deg en venn fra for eksempel videregående. Det er jo noen venner som søker sammen og kommer, ikke sant, studerer sammen. Ja, men man kommer på en måte, man kommer forbi den fasen, liksom. Ja, kan si det, ja. Det tar tid før man blir vant til alt, men det kan være vanskelig for nesten alle i starten, kan jeg si. Og det er naturlig. Absolutt. Men jeg tenker bare at hvis man er deprimert, så det er viktig at man snakker litt om det med familie og sånn, for å få litt psykisk støtte. Det er veldig viktig. Og så er det viktig å bli fort kjent med klassekamerater også, fordi dere må tenke at dere skal gå sammen i 6 år, ikke sant? Så det er ikke noe vits å vise attitude, ja. Så det er viktig at man er vennlig og prøver å holde kontakt, eller komme i kontakt med flest mulig mennesker. Men har dere noen sånne psykologer som på studiet som ja, selvfølgelig. Det finnes sånn, jeg tror, jeg har aldri hatt behov for det, men jeg tror det finnes psykologer eller psykiatere som man kan hjelpe til, og de har selvfølgelig taushetsplikt og selvfølgelig. Så det er ikke noe, det er ikke skammelig å snakke med dem. Det er viktig at man er tøff hvis man snakker om det, ikke sant? Så helt enig. Det er ikke noe vits å skjule det hvis du sliter med noe. Helt enig. Ja. Ja, men nei, det var veldig bra sagt, egentlig. Det er veldig viktig å høre på seg selv, høre på kroppen, høre på hjernen. Er du utslitt, er du deppa, deprimert, så er det veldig viktig å bare få det ut, og ikke holde det inne. Riktig. Men hvordan er det da med boforholdene der?
Har du sånn der leilighet, apartment, sånn studentboliger? Det finnes studentboliger, som er faktisk veldig billige. Men vi har, altså, alle vet nesten at Polen er et billig land, ikke sant? Billig, altså, det kommer til. Ikke billig, men jeg mener sånn, det er billig å bo der. Mat er billig, og det er sånn, alt er billig generelt. Ikke billig på en sånn negativ måte, da. Men det er billig å bo der. Man har råd til å ha egen sånn leilighet på kanskje 50 kvadratmeter, som koster pluss minus 5000 kroner i måneden, ikke sant? Og det inkluderer nett, strøm, vann og alt, ikke sant? Så andre ting som man trenger er å bare utgifter til mat og... Ja, det går fint som regel. Ja, det går man fint. Man får nok støtte liksom. Altså, prioriteten er å bo rett, ikke rett ved kanskje, men i nærheten av skolen, slik at man sparer penger på transport, ikke sant? At man kan bare gå til skolen, ikke sant? Jeg bor på en måte rett ved universitetet, eller min campus, eller sykehuset da. Så, men vi pleier å ha noen timer, for eksempel i sentrum, fordi det er forskjellige bygninger, ikke sant? Så der må man ta buss. Det også er veldig billig. Så det er faktisk veldig bra opplegg. Supert. Så det er veldig studentbudsjettvennlig da. Ja, det er det. Absolutt. Og så får man jo selvfølgelig nok støtte fra Lånekassen også. Ja, man får nok støtte da. Du får støtte til både skolepenger, og i tillegg så får du... Altså semesteravgift? Semesteravgift, da. Hvor ligger det da på sånn cirka? Per semester så betaler man cirka 5 pluss minus 5000 euro. Det er generelt sånn i hele Polen. 5000 euro, og det blir cirka 50 000 norske kroner. Pluss minus, ja. Så for hele året så koster, altså skolepenger, det ligger han på cirka 100.000, pluss minus. Og så det får man. I tillegg så får man 100.000 ekstra. Men det er viktig at når man søker lån, så søker man maksimalt lån. Ikke sant? Maksimalt lån og stipend. Når man søker de fra Lånekassen. Det får man. Og de andre 100.000, det er, jeg kan si, det er mer enn nok for å bo der, for å reise frem og tilbake. Og så jobber vi også i sommerferier og sånn. Så får vi litt ekstra penger. Og det skal vi snakke litt mer om snart. La oss nå snakke litt om sånne praktiske utfordringer som utenlandske studenter kan muligens møte her i Norge. For eksempel det med jobbsøking, CV, og om man kjenner til det norske systemet på sykehus og sånt da. Det med DIPS, eller slike programmer, og ikke minst pasientkontakt og norske begreper som man egentlig da bruker her når det gjelder sykdommer, symptomer og så videre. Fordi dere har jo hatt undervisning på engelsk, og dere har da lært engelske begreper. Opplever du noe på en måte vanskeligheter med det? Det er faktisk et veldig godt poeng. Veldig viktig, fordi mange, jeg kan si at mange tenker at kanskje det ikke er lurt å studere medisin i utlandet, hvis de tenker på slike ting. Men ja, som sagt så er alt på engelsk. Det er litt, altså kan si, ikke en veldig stor utfordring, men det er, kan si at det kan være litt vanskelig for noen, ikke sant? Kan si at det var litt vanskelig for meg. Ja, spesielt for oss som ikke er oppvokst i Norge, for eksempel. Ja, ikke sant? Så det er noen sånne små greier. Det kan være sånn, for eksempel, nyresvikt, ikke sant? Det er kidney failure på engelsk, ikke sant? Så det er sånne ting. Men jeg kan si at det er viktig. Når man studerer medisin, så er det viktig fordi man har mulighet til å jobbe i sommeren, ikke sant? Ja. Så det er veldig viktig å starte et sted. I starten så kan man hjelpe, altså, jobbe som hjelpepleier på kanskje sykehus eller sykehjem, ikke sant? Så det er veldig viktig å bygge opp CV og jobbe. Og man lærer disse tingene under jobb, ikke sant? Og skaffe seg relevant erfaring, og prøve på en måte å komme inn i det norske systemet allerede fra studielivet, og ikke bare når du er ferdig utdannet livet. Fordi det er veldig mye, man må tenke på den måten, det er veldig mye konkurranse, fordi det ikke er bare norske studenter i Norge, men de er i utlandet, og det er ikke bare i Polen, det er mange andre land, ikke sant? Det er England, det er Slovakia, det er Tjekkia, Ungarn, det er Ungarn, Romania, det er Romania, Bulgaria, spredt overalt. De er overalt, og alle skal. Målet er at alle skal tilbake til Norge, ikke sant? Så man må tenke på den måten at det er viktig, fordi alle kommer til å ha
man må tenke på den måten at alle kommer til å ha en veldig mye erfaring, ikke sant? Veldig mye, og så folk har erfaring fra legevakta, sykehjem, altså generelt overalt da, ikke sant? Så de som har mest erfaring, mest relevante erfaringen, så det de som blir prioritert først. Ja. Så det viktig at man blir kjent i systemet underveis. Ja. Absolutt. Nei, men jeg helt enig med deg. Det ekstremt viktig å bare bygge opp CV'en, og det gjelder ikke bare for norske studenter i Norge, men også de som kommer fra utlandet. Og bare prøve å komme inn i systemet allerede fra studielivet, eller studentlivet. Men nå vil jeg da komme inn på noe veldig viktig da. Har du noen gang opplevd noe stigma rundt det å være medisinstudent i Polen? Fordi selv som jeg, altså jeg har personlig sett på folk som tenker at ok, hvis man studerer medisin i Polen, så antar det automatisk at du ikke var smart nok til å komme inn i Norge. Det er bare noe de tenker umiddelbart. Pleier du å oppleve noe sånt, eller er det noe stigma rundt det? Fordi, altså, jeg har personlig sett mange studenter på videregående som jobbet ekstremt hardt, jobbet kanskje hardere enn meg, eller de faktisk gjorde det, mange som jobbet mye hardere enn meg, men så manglet kanskje ett poeng eller et halvt poeng, kom ikke inn, og da tenkte de, ok, ja, men da gidder jeg ikke å ta opp fag, eller vente til neste opptak, så da velger de heller å dra til Polen eller til andre land. Men så har jeg også sett veldig mange studenter som ikke jobber hardt i det hele tatt på videregående, for de tar den lette veien ut. De tenker, ok, ja, det går bra, vi orker ikke jobbe så hardt på videregående, vi vil heller nyte de tre årene og ta medisin i andre land da. Hva tenker du om det? Nei, det er faktisk sant at det er en del studenter som, altså, det finnes jo forskjellige studenter, ikke sant? Det er både studenter som sagt som jobber hardt, men kanskje mangler kanskje 0,0 et eller annet poeng, ikke sant? Men eneste, jeg tror de vil spare bare tid, og de tenker at det er mulig å studere i utlandet, så hvorfor ikke, ikke sant? Altså for de andre så er det studenter som er veldig smarte og intelligente, men de jobber ikke hardt nok. Og selvfølgelig, som sagt, så kan det være at de tenker bare, nei, det er en mulighet, man kan få støtte fra lånekassen, man kan betale skolepenger, det er lett, ikke sant, og så videre. Så, ja, det finnes altså studenter. Av begge typer, liksom. Ja, av begge typer, ja. Men hva med stigma da? Har du opplevd noe stigma selv? Jeg kan si at mange spør jo, altså hver gang du sier at du er medisinstudent, så spør de, går du i Oslo? De spør ikke hvor du studerer. Første du spør, går du i Oslo? Nettopp. Og der man tenker, ah, Oslo, kom igjen, ikke sant? Altså, er det det beste stedet, ikke sant? Selvfølgelig det er det. Altså, det er et fint sted, men for å være helt ærlig, det er ikke det beste heller. Det er jo, altså hvis man tenker på, hvis man ser på world rankings, når det kommer til sånn universiteten som er rangert etter hvor gode de er, så kommer Oslo på en måte sånn 60 eller 70... Ja, men jeg tror det er bare sånn, de minner ikke negativt, men det er bare sånn naturlig reaksjon da, ikke sant? De tenker, går du i Oslo, ikke sant? Og da sier jeg, nei, jeg går i Polen. Så, det er ikke noe, jeg får ikke noe sånn stor eller en annerledes reaksjon hvis jeg nevner Polen og ikke Norge, ikke sant? Viktig, som sagt, viktig er å skaffe seg relevant erfaring, jobbe hardt nok gjennom alle disse årene, spesielt med tanke på jobb og sånn, bygge opp CV, fordi jeg kan si at det er norske studenter i Norge også som sliter med å få jobb. Absolutt. Så det har ingenting å si hvis om du studerer i Norge eller i utlandet. Viktigst er at du har relevant erfaring, fordi slutten av dagen så er du en lege. Absolutt, jeg er helt enig. Men du har jo lisens nå da, siden du var siste året på medisin, og du har jobbet som legevikar i sånne ferier. Jeg jobbet på legevikar på psykiatrisk avdelingen på Kalnes, der sykehuset i Østfold. Men da du søkte jobb der for eksempel, ble du spurt om hvor du hadde studert, eller hadde du noe å si? Nei, ikke sant? Nettopp. Ikke det hele tatt. De bare så hva slags erfaringen jeg hadde, og jeg har jobbet på, første jobben var på sykehjem, som alle startet der. Og så var det hjemmetjeneste, det var legevakta, det var sykehuset. Jeg jobbet med koronatesting også. Så viktig er erfaring. Nettopp, erfaring og CV, det er det som betyr mest. Ja. Og ikke hvor du studerer. Nei. Men
ja, men det trist at det eksisterer faktisk en sånn stigma rundt det som jeg... Det finns jo, men jeg kan... Ikke alle har det, men det eksisterer. Men i tillegg så kan jeg si en ting til, og det at faktisk de fleste legene jeg jobbet med, de var faktisk utdannet i utlandet. Okay. Så de var, jeg tror, listleger, som er, det vil si lege i spesialisering, eller noen overleger også som hadde studert fra Romania, Polen, veldig mange leger fra Polen generelt, på Kallnes. Så jeg personlig synes ikke at de ser så mye på hvor vi har studert. Ja, men heller så, hvor flink du er, og hvor, hvordan CV'en ser ut. Riktig, det det akkurat det. Ja, høres bra ut. Nei, men det var alt vi hadde å si i dag. Takk for at du kom, Hassan. Det var veldig hyggelig å ha deg her. Nei, takk det samme. Det var veldig hyggelig å være her. Nei, men yes, det var alt. Og hvis jeg har noen spørsmål knyttet til medisinstudiet i Polen, eller i Norge for den saks skyld, så finner dere våre mailadresser her i description eller beskrivelsen på videoen. Så takk for at dere så på. Håper det hjalp. Vi snakkes. Peace.